God dag, fru Bjørn. God dag, er det dere? Ja, det er oss. Vi skulle så gjerne snakke med Bamsefar. Bare gå inn, han sitter i stua. Men husk å vaske hendene først. God dag, Bamsefar! God dag, god dag! Er det dere? Ja, det er oss. Ja, et øyeblikk bare. Jeg skal bare skru av TV-en. Jeg ser på nyheten om viruset. Vi ville så gjerne snakke med deg nå. Det var hyggelig. Og hva vil dere snakke om? Morten har tenkt på noe viktig. Jeg har tenkt at i denne deilige skogen burde de som er smittet av viruset være i karantene. Er det ikke det da? Nei, det er det ikke. Og reven smitter flest. Ja, huff. Det er vel det han har gjort de siste par ukene. Han bare smitter andre hele tiden. Hvis han fortsetter slik, blir snart alle i hele skogen smittet. Det ville være sørgelig. Ja, det ville være meget sørgelig. Dette må vi gjøre noe med. Klatre må si jeg har laget en lov. Ja, det har vi. Den loven skal gjøre skogen trygg og smittefri. Da bestemmer vi at i morgen skal alle dyrene samles på Skype for å vedta en viktig lov som handler om smittevern. Skal reven også være med? Ja, alle dyrene skal. Kjære gode venner. Denne skogen er en hyggelig skog. Her kan vi ha det godt, både store og små. Hvis alle bare kan holde seg hjemme hvis de er smittet av viruset. Men slik det er nå, gjør ikke alle det. De stakkars små barna våre kan ikke gå ut uten å bli smittet. Det er ikke sant. Jaså, Mikkel. Hvordan kan du vite det? Du, Mikkel. Jeg har hørt noe om deg. Jeg har hørt at du har gått rundt og smittet folk, og ikke vært hjemme i revehøydet, selv om du har smittet. Nei, tvert imot. Det er de snørrede barna som har prøvd å smitte meg. Og i går forsøkte Petter Pinnsvin å smitte min gamle bestemor. Det gjorde jeg ikke, og dessutom løp jeg hjemme og vaske tønnene etterpå. Ja, ja. Nå sier vi at gjort er gjort, og smittet er smittet. Og så sier vi at heretter skal alle som er smittet være hjemme. De som ikke er smittet, skal følge rådene til Folkehelseinstituttet. Det var det. Og nå vil Martin Skogmus lese opp en lov som han og jeg vil skal gjelde for store og små. Lov for dyrene i antibakkeskogen. 1. Hold deg hjemme hvis du er smittet. 2. Hvis du må leke med noen, så lek med det samme i hele perioden. 3. Og dette må du høre godt på nå, Mikkel. Alle kan spise hverandre. Men da må vi vaske hendene først. Og etterpå. Det var hele loven. Labben i været. Alle som stemmer for denne viktige loven. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Nå, Petter Pinnsvin, du rekker ikke opp labben. Jo, det gjør jeg, men det syns ikke så godt. Ja vel, da blir det 7. Og du, Mikkel, du rekker ikke opp labben. Ja, ja, så ta labben min også da. Men den loven er noen sludder, det skulle jeg ha sagt. Loven er god, den. Og herved er den vedtatt av oss alle. Som hver og en gjøre som det står i loven, og passe på at andre gjør det. Og så er møtet vårt slutt. Dette kommer til å gå bra hvis dere nå har hørt på det Morten og Bamsefar har sagt, og vi gleder oss til å møte dere på ordentlig når viruset er vekke. Ha det fint så lenge! Ha det bra!